Her har jeg tre brødskiver som representerer den norske matpakken. Det er grovbrød med makrell i tomat, med brunost og med jarlsberg. Og for mange så er det dette som er den norske paletten. Men visste dere at også innenfor vin er det smaker som vi nordmenn foretrekker? Og i dag er vi så heldige at vi skal få lov til å være med og skape en vin, spesielt for den norske garnen. Hei, Joe. Hallo, Ann. Du er her nede for å lage vin for det norske markedet, du. Ja. Og er det vanlig, egentlig? Det vet jeg faktisk ikke. Men for oss i Autentico så gjør vi det ofte sammen med produsenter vi jobber med. For å tilpasse det til det norske markedet. Ja, utrolig spennende. Og dette her gleder jeg meg til å være med på. Det er spennende. Ja. Nå skal du blande inn vin for det norske markedet spesifikt. Hva tenker du på da? Jeg tenker det må være en, jeg kaller det en nær druenopplevelse. Det skal smake av drue, av frukt. Det skal være lett og fruktig. Ja. Vi liker en litt annen stil enn for eksempel vårt naboland Sverige. Historisk sett så er Sverige et industriland med Ericsson, senere Volvo, IKEA, hvis jeg kaller det industri. Ja. Der er det like ting som gjerne er AAA-sertifisert, lagd i en viss måte. Da Norge kommer fra en bakgrunn med vi er bønder, vi er fiskere. Vi liker den lille produsenten. Akkurat. Jeg synes det er ufattelig fascinerende det du forklarer. Når du fatter. På mange måter så er du at vi er nordmenn, vi er fiskere, vi er bønder. Og det ligger såpass i blodet vår at når vi velger viner, så tenker vi mer på tradisjon. Men svenskene, vår broderfolk, tenker litt større, rett og slett litt. Mer moderne. Det er på en måte, moderne er positivt ladet i Sverige. Det har tradisjonelt kanskje ikke vært det samme. Og så er det motsatt i Norge. Nå skal vi smake de forskjellige tankene her. Cirka 10 tanker. Litt forskjellige druer i hver tank, og forskjellige vinmarker. Vi har fått tre flasker fra fatene, som var Syran, Grenache og Sveit. Ja, Carignan. Carignan. Så her er det lett å legge til prosenter. Ja. Dette her er jo som å være tilbake i kjemiklassen på gymnasiet. Wow! Jeg synes det er så veldig god, men altså, så dominerende den røde frukten fra Grenachen. Ja. Litt for dominerende. Synes du det, ja? Ja. Bare noen 3-4% med en drue kan forandre karakter. Jeg føler at nå har den jordbæren og skogsbæren kanskje forsonet litt. Grann. Den bruker vi ikke. Det er jo ikke seg meg enig i, faktisk. Ja. Jeg synes vi begynner å nærme oss noe gøy nå, altså. Nå er jeg ganske fornøyd. Den endelige oppskriften, den får vi holde her for oss selv. Det gjør vi. Ja, tror jeg derfor du skal skru av, Finn-Erik. Ok. Ja, Ove, da er barnet på plass i Norge og klar for å slippes. Hva tenker du? Jeg er veldig fornøyd. Endelig etter å jobbe med den så lenge, og endelig kom til Norge. Første flasken smaker helt fantastisk, så dette blir spennende. Dette er noe for oss tradisjonalister i Norge, og ikke for de imperialisterne i Sverige. Jeg tror dette vil fungere veldig bra. Ok, da gjenstår å se. Få ta en skål. Skål, ja. Skål.